Og nå er det Første verdenskrig som står for tur i det korte historiekurset. Den finner vi her nede. Første gang det er mange fotografier her. Første verdenskrig, selvfølgelig en storkrig i Europa mellom europeiske stormakter, som også foregikk i kolonier som de hadde. Det er derfor den kalles en verdenskrig, først og fremst. Ta litt i tur og orden bildene her, da. Vi ser en skyttergrav, fordi krigen langs grensen mellom Frankrike og Tyskland foregikk som en skyttergravskrig. Og det som kjennetegner det er jo at det var veldig lite bevegelse, at mye stillstående krigføring på ett sted, og det er en av grunnene til at det blir sett på som en veldig meningsløs krig, og veldig, veldig mange mennesker døde. Dette her er tatt fra gravplassen ved Verdun, der det var 300 dager med kamper, over 700 000 mennesker, soldater, døde, omtrent for ingenting, fordi slaget i seg selv hadde lite å si. Det var også nye våpen brukt for første gang her, da. Altså maskingeværet for første gang brukt i en krig mellom vestlige stormakter, og som vi ser fra gassmaskene, de drev med kjemisk krigføring, de eksperimenterte med giftgass og sånt, og i tillegg ubåten som et nytt våpen som kunne senke skip med torpedoer under vann. Det var også en krig som ble veldig nasjonalistisk med disse plakatene, de rekrutteringsplakatene. Denne fra Storbritannia og denne med Uncle Sam da, fra USA, der det var liksom om å gjøre å stille opp for landet sitt og så gå til krig. Og mange, mange heiet, altså før krigen var begynt, at de var feiret. De feiret at det var krig. Det var noen store nasjonalistiske tanker om at krig var godt for nasjonen. Men innen krigen var over, så skjønte man at dette her hadde vært ekstremt ødeleggende med millioner av dødsfall og utrolig meningsløst. Men det var en stor politisk omveltning på grunn av krigen i flere land. Det tegnet om Europakartet ganske grundig, i hvert fall øst for Frankrike, og la faktisk grunnlaget for de kommende konfliktene, først og fremst 2. verdenskrig. Årstall helt til slutt. Denne foregikk fra 1914 til 1918. Og ikke glem at det sto mellom Tyskland for det meste og flere stormakter, og Tyskland tapte, og det er derfor 2. verdenskrig ble startet av Tyskland som på en måte en revansjistisk krig.